Ja, nå sykler vi inn til det er så høyt som vi kommer i Blåsjø. Så sneer vi 1200 meter. Når vi fører forbi Sandsaretten og begynner bakkene der. Ja, da har vi mulighet altså, til å sykle samme løyper som du sykler på sommeren. Og sykle den på vinteren. Ja, det er da en motor eller en dynamo som du ser bak der. Den er nedover bakkene virker den som en motor og drar hjulet. Oppover bakkene, sånn som nå, så virker den som en bremse, og så strider hjulet sånn at du må trø. Tilsvarende så bratt bakken er. Samme belastning, og du får en fin tur inne i varmen, mens det er et surt og vått og felt ute. Så det er bare å kjøpe seg rullærvarme.